God morgen alle sammen, og velkommen til seminar. Vi lovet brødskiver, men dette er jo et europeisk arrangement. Så det er ingen i Brussel som spiser brødskiver, så vi har gått for croissanter i dag. Jeg håper alle har fått med seg noe å spise. Det er lov å ta kaffe underveis. Vi skal holde på til omtrent klokka 10. Og det er jo fryktelig interessant tema. Men hvis du føler et behov for kaffe, så er det altså lov underveis. Vi har hatt energikrise og høye priser i over et år i Europa. Og det ga etterspørsel etter mer fornybar energi, men også etter reform. Og et år etter så er veldig mange forslag lagt på bordet. Og snart kommer kommisjonens forslag. Den har til og med blitt lekket forrige uke. Kommer sikkert tilbake til det med lekkasjen også. Vi i Statkraft er Europas største fornybarprodusent, og vi skal bygge et kraftverk i Europa hver niende dag de neste 5 årene. Det betyr at hva som skjer i EU og med markedsreformen der har mye å si for oss. Og vi er derfor veldig glad for å kunne arrangere dette arrangementet med Klimastiftelsen. Vi går bare rett på. Det kommer fremdeles litt folk. Det finnes en ledig plass foran her, og litt innimellom der, for de som tør å komme foran. Og dette arrangementet strømmes, og det tas opptak. Så bare så dere er klare over det, før dere finner på noe tull. Og da skal jeg bare gå rett videre og gi ordet til Lars-Henrik, som er daglig leder i Klimastiftelsen. Vær så god. God morgen alle sammen. Lars-Henrik Mikkelsen heter jeg. Jeg er daglig leder i Norsk Klimastiftelse. Og skal bare si, vi skal si ett ord om Norsk Klimastiftelse. Hvis noen lurer på det, så er vi altså Norges grønne tankesmie. Og det er der vi skiller oss fra på en måte, de andre aktørene på NGO-siden innenfor klima- og energifeltet, så er det at vår hovedaktivitet, det er publisistisk aktivitet. Så det, enten det skjer da i form av nettavisen vår Energi og Klima, som vi eier 100%, og som er den eneste redaksjonen i Norge med sin egen Brussel-korrespondent, Alfo Lask, sitter tilbake til salen, som følger dette tett, eller det skjer via våre analyser, rapporter, skriveri, og så videre, myntet fra et bredt publikum eller smalt publikum. Så det er hovedaktiviteten vår. Og det andre som gjør at vi skiller oss ut, det er at vi har et veldig tett og formalisert samarbeid med akademia. Så rundt stiftelsen vår så har vi et råd hvor alle universitetene, høyskole og forskningsinstitusjoner i Norge sitter, og det er veldig viktig for det arbeidet som vi gjør. Det er en utrolig spennende uke, eller det har vært et utrolig spennende år. Og selv om på torsdag så kom kommisjonen med sitt forslag til hvordan de nye kraftmarkedsdesignet skal se ut, så kommer det til å være veldig mange spennende debatter i fortsettelsen. Jeg tenkte jeg skulle bare starte med noe litt sånn innledende perspektiv, før vi liksom går ned i detaljene og før vi diskuterer på en måte de ulike sidene ved det som er på agendaen i Brussel og i de europeiske hovedstadene. Det er egentlig utrolig hva man klarer å få til på kort tid i politikken. Jeg husker veldig godt da denne kommisjonen tiltrådte i desember 2019, og liksom paraplyen for det overskriften for det for programmet var jo liksom EUs Green Deal, eller Grønne Giv på norsk. Så har jo egentlig de som har fulgt med debatten i Europa, har jo sett at det har omtrent ikke gått en uke før det har kommet nye initiativ, nye handlingsprogram, nye satsinger, nye lovforslag, som skal dreie Europa i en grønnere retning. Og hovedinnholdet i den Green Deal, det var jo det som kom sommeren 2021 med Fit for 55. Som er en enorm pakke som slår inn på alle politikkområder, som har det til felles at nå skal de få EU-skuten inn på en rett kurs som skal bidra til at utslippen kuttes med 55% innen 2030. Og hva har det med dette å gjøre tema her i dag? Jo, for det, når vi nå ser, så ser vi at jo, det siste året så har uten tvil energikrisen, energiforsyning, krigen i Ukraina, det har stått på toppen av agendaen. Men samtidig som man har løst disse akutte krisene, så er EU klart å holde fast på en mer langsiktig agenda, eksemplifisert med Fit for 55. Og det som skjer nå, dette var for forrige uke, altså nå kommer det på en måte, det siste på en måte, avklaringene, de kommer nå på løpende bånd, men i sum
så har altså EU nå klart de siste årene og levert nesten alt, blitt enige om nesten alle deler av denne Fit for 55-pakken. Og det betyr at den langsiktige kursen til EU, den er det ganske brede enighet om, selv om det er noen ting man er uenig om. Og det aller meste dette her, det er US-relevant. Så det betyr at de som ikke får nok av dette frokostmøtet, det er nok av tema til å ta opp på fremtidige møter og frokoster og seminarer og så videre. Så det her er bare til å glede seg. Det som har skjedd de siste året, det er som du har sagt, de galopperende energiprisene. Dette er fra Eurostat, som ser på prisene første halvår 2022, målt mot første halvår året før. Og den grafen og ulike varianter, den har mange dere sett før. Og det som er, det som har vært responsen på de fleste land, det er jo det at man har brukt penger til å kompensere for disse økte utgiftene for husholdningene, og for bedriftene. Og det som også kan være bare greit å bare minne om, det er at er du en industriaktør for eksempel, så vil du også merke nå altså CO2-kostnaden som biter mer og mer fra seg. Hvis du avhenger av gass, så vil du også merke på en måte prisen på gass på andre felt enn bare på elektrisitet. Så i sum, og du legger til at du nå har en potensiell subsidiekrig mot USA, så er det klart at i sum så er situasjonen for store deler av næringslivet den er ganske tøff, og det er en veldig uavklart situasjon. Så har responsen, som sagt, det har vært å bidra med penger. Og til denne grafen her, så er det egentlig to ting å si. Det ene er at man har brukt veldig mye penger på å kompensere, men evnen til å betale skutet der og løse dette med subsidier og ulike støtteordninger, den er ekstremt ulikt fordelt. Så fra dette fra Bruegel, tankesmien i Europa, så fra september da, når prisen virkelig begynte å skyte i været, og fram til og med januar, så har Europa, ikke bare EU, brukt i underkant av 800 milliarder euro. Tyskland alene har brukt 250 av det. Så kan du legge på Storbritannia med 100, og noen andre få land, som også har en betydelig andel. Men det betyr at du har en stor prosentdel av Europas land som ikke har den evnen til å betale seg ut av den krisen. Og det er også litt av bakgrunnen for at man står i den situasjonen man er i nå, med en debatt om hvordan energimarkedet, og hvordan du kan gjøre deg mindre avhengig av svingningen i gassprisene i fremtiden, hvorfor det er så viktig nå på politiske dagsorden. Så en annen perspektiv, det er at EU-kommisjonen sa i forrige uke, eller kom ut og sa at, ok, de unntaksbestemmelsene som er innført med covid, der man sier at vi snur litt ryggen til at man får store underskudd på budsjettene, statsgjeld øker, det kommer nå til å begynne å følge opp igjen fra med neste år. Så det betyr at den politikken med økte utgifter, det er ikke en varig løsning. Så selv om det rammer det ulike på en måte, betalingsevne, så er det på en måte en fellesnevner for alle disse her på grafen her, og alle land som har brukt penger, det at det gjør store innhogg i nasjonaløkonomien. Og det må man få en slutt på. Så er det et annet perspektiv også, som er veldig viktig, og det er som sagt den langsiktige agendaen som jeg var innom helt i begynnelsen. EU skal altså kutte utslippene med 55%. Det betyr altså at tar du bare sol og vind, så betyr det omtrent 600 gigawatt med ny solkraftkapasitet, overkant av 500 gigawatt med vindkraftkapasitet, 25-30. Så skal man levere på dette målet her, så er du avhengig av at det investeres helt enorme mengder i fornybar energi. Og det gir på en måte liksom oppspillet til den diskusjonen som vi nå skal inn i, det er at det er to viktige perspektiv som er viktige å hensyn ta. Og det ene er at du må gjøre noe med at altså strømprisene må være akseptable for husholdninger og for bedriftene. Og det andre er at du må også ha et system som gir tydelige investeringssignaler, fordi at vi trenger så mye, mye mer av den fornybare energien. Så hva da med Norge? Vel, vi kan diskutere veldig mye handlingsrom og hva vi er bundet til og hva fleksibilitet vi har. Men jeg tror uansett at det som er viktig innover seg, det er at Norge er ingen isolert øy. Vi er ikke Island. Vi er koblet mot dette europeiske systemet med 17 ulike kabler, tror jeg det. Og det er klart at da må vi også forholde oss til når nabolandet vår diskuterer et endring i markedsforholdene, så er det også endring og en diskusjon som vi må inn i. Så med det
så tror jeg takk for meg, og ser frem virkelig til å grave oss ned i detaljene og diskutere også de ulike dilemmaene og veivalgene vi står overfor. Takk for meg. Ja, men da skal jeg introdusere deg. Jeg er Manus Pandey fra Statkraft, som har ansvar for vårt arbeid med energi og klima i hele verden, men i dag i Europa. Ja. Veldig kjekt å få være her og snakke om kraftmarkedet og egentlig EU sitt arbeid med kraftmarkedsreform. Som dere vet, så er jo Europakommisjonen under høyt politisk press. Og først i oktober så ble det da klart at ja, nå kommer det et reformforslag. Så det jeg har tenkt å si litt om er på en måte, ja, hva er dette kraftmarkedsdesignet på en måte tenkt å løse? Hva er dette kraftsystemet skal drive med? Så litt om hva det Europakommisjonen har sagt at de ønsker å oppnå. Litt om forslagene som de har. Og til slutt kanskje litt om hva kan disse forslagene bety for Norge, og til slutt og hvor kan dette lande? Fordi at Europakommisjonen bestemmer jo ikke alt alene. Så det jeg tenkte først, da, sant? Det er jo litt sånn, hva skal kraftsystemet løse? Det er jo på en måte denne ordinære og vanlige kraftmarkedsdebatten, kan man si, som man alltid har hatt i veldig mange år. For det første så er jo kraftmarkedet egentlig, sant? Det er en del av dette systemet, og det første punktet da, sant? Det er at ja, det må leveres inn like mye kraft på dette strømnettet som det tas ut. Ofte så snakker man jo at kraftproduksjon og kraftforbruk må være i momentan balanse. Sant? Man er likt hele tiden, og grunnen til det, rett og slett at ellers så ødelegges infrastrukturen. Infrastrukturen kan ikke ha disse ubalansene. Så det er en sånn vesentlig oppgave for kraftsystemet. For det andre, så er det slik, og det er jo vi kjent med i Norge, ikke sant? I lang, lang tid, vi har vannkraft. Og dette vannet, det dukker jo ikke opp når vi trykker på bryteren. Det må faktisk tilpasses når vi har behov for det. Og i Norge så bruker man mye strøm på vinteren, sant? Og starter på vinteren. Mens vannet, det kommer egentlig inn når snøen smelter på våren, på sommeren og utover høsten. Så for å porsjonere dette ut over i tid, så har jo Norge da bygget masse demninger, ikke sant? Vi har magasinert vannet, og så fordeler kraftprodusentene dette vannet utover, slik at det blir balanse mellom produksjon og forbruk hele tiden. Og i Europa, der det også skal bli et mer væravhengighetssystem, så vil du trenge den samme evnen. Sant? Du skal porsjonere egentlig ut energikildene, som da er sol og vind i stor grad, slik at du kan ha kraftproduksjon akkurat når folk trenger det. Dermed har vi tegnet inn litt batterier og forbruksfleksibilitet inn i dette. Og så er det også sånn at alle disse oppgavene, de skal løses på en måte som har minst mulig innvirkning på natur, og til lavest mulig kostnad for alle de som skal bruke dette systemet. Og dette er jo den klassiske kraftsystem-inngangen til problemstillingen. Men så er det jo også sånn som Lars-Henrik var inne på, ikke det som er det store bildet da. Sant? Det store bildet, det er omstilling. Sant? Man skal redusere klimagassutslipp. Man skal håndtere en priskrise, som vi har sett det siste året. Og i tillegg så er det spørsmål om konkurranseevne. USA har satt i gang IRA, altså den Inflation Reduction Act, for å beskytte sin egen industri, og Europa svarer. Så det er jo en større problemstilling. Og det gjør at den forrige sliden, som er typisk de som har jobbet lenge med kraftmarkedet opptatt av, ja, det settes egentlig inn i en helt ny kontekst. Og egentlig dette kraftmarkedsdesignet er inn i en helt ny kontekst. Og så er spørsmålet, hvordan skal man på en måte kombinere alle disse ulike hensynene, og håndtere alle disse ulike dilemmaene. Ok, litt sånn konkret om hva er den reformen og den tidslinjen. Og vi har satt opp denne med at de startet en konsultasjon 23. januar. For det første så er en konsultasjon i EU litt annerledes enn det man er kjent med her hjemme i Norge. I Norge så legges det frem et høringsforslag, og så tar man stilling til det og leverer inn innspill. Europakommisjonen sendte ut et spørreskjema, som man på en måte måtte tolke hva er det de egentlig har tenkt å foreslå. Og så var det også sånn at dette startet jo ikke egentlig i januar, for allerede lenge utover høsten så begynte det å komme mange forslag. Mange land hadde egne reformforslag. Du hadde det greske forslaget, du hadde det iberiske forslaget, så hadde du det spanske forslaget, som var annerledes enn det iberiske forslaget, og du hadde også et fransk forslag. Og inni alt dette
så hadde du mange tankesmier, mange andre som mente noe. Og så hadde kommisjonen, de kom også ut med non-papers. Altså ikke var egentlig offentlige og offisielle dokumenter på sett og vis, men hvor de da kunne styre denne debatten og egentlig kommenterte en del på de forslagene som, som verserte, og egentlig sorterte ut noen problemstillinger, lenge før de egentlig hadde gjort noe formelt i det hele tatt. Og nå skal dette her, forhåpentligvis, får vi se forslaget 16. mars, og så skal det inn i ordinær lovbehandling og diskuteres mellom parlament og medlemsland. Og vi tror nok at de vil forsøke å gjøre seg ferdig i løpet av 2024, rett og slett fordi at i løpet av 2023, fordi at i 2024 så er det valg til EU-parlament. Så da er spørsmålet, hva er det kommisjonen egentlig ønsker å oppnå? Det tror jeg vi egentlig har vært litt inne om, men de ønsker jo da å gjøre strømregning mindre avhengig av fossil energi, det vil si få inn mer fornybar. Og så er det jo også godt kjent med at dette kraftsystemet skal fungere godt, og i dag så er jo gasskraft og kullkraft vesentlige deler av det som gir balanse i systemet, så de må finne andre fleksible kilder, de må finne noen andre fleksibilitetsalternativer. Så ønsker man å beskytte forbrukere fra de svært høye prisene vi har sett det siste året, og kanskje også egentlig beskytte forbrukere fra prisvolatilitet, at den varierer. Og til slutt så er det et poeng også, som var med i dette spørreskjemaet, det var at de ønsker å øke innsynet i markedet ved bedre overvåkning. Jeg kommer ikke mer inn på det i dag, det er ganske på en måte litt teknisk, men det er vesentlig for sånne aktører som også opererer i markedet. Og utgangspunktet var jo sånn at vi skulle tolke dette spørreskjemaet da, for å si hva er det kommisjonen har tenkt å foreslå. Men så kom det jo denne lekkasjen, som vi fikk, som kom vel forrige onsdag, og det gjorde jo at den i større grad har en idé om hva kommisjonen har tenkt å foreslå. Men samtidig så er det en lekkasje, det er ikke det offisielle siste versjonen, og, det, ja, og sånn som vi forstår det, så kan det godt være at det politiske nivået kanskje ikke enda har kommet inn. Så her kan det komme endringer, men jeg tar utgangspunkt i det lekkede forslaget, og litt som om det er det som blir forslaget på torsdag. Okay. Så ta de første, de første delene først. Altså, snakket om å beskytte forbrukere, det var det ene målet til kommisjonen. Det vi ser i dette forslaget, så vil de etablere et regelverk for å håndtere priskriser. EU-kommisjonen vil, under gitte forutsetninger, kunne si at nå er det en priskrise, og først da vil medlemslandene kunne gå inn og regulere kraftprisene. Så på en måte så åpner de for mer regulerte priser, fordi at de lager et rammeverk for det. Samtidig så strammer de inn, fordi at hvert land kan ikke gjøre det selv, og gjøre det fritt. Om det blir mer åpent, enklere å regulere priser eller vanskeligere, det er ikke så godt å si, men de rammer i hvert fall inn hvordan i så fall skal gjøres. Og i tillegg så kommer de med krav om at sluttbrukere skal ha tilgang på fastprisavtaler, og det er en ting de ikke tar med seg, det er nemlig at de tar bort såkalt midlertidig pristak, eller de viderefører ikke det, som en permanent del av markedsdesignet. Og dette... fordi den krisen vi har stått i, så har produsenter, eller medlemslandene hatt lov til å ta inn inntekter fra produsenter av uregulerbar kraftproduksjon når prisen når et visst nivå. Det tror vi ikke at de vil gå videre med. Så er det dette med det kortsiktige markedet. Sant? Og dette har jo vært mye diskutert, men etter hvert utover høsten så vi i hvert fall konturen av at dette kom til å bli landet, og de kommer til å Og det vi ser er at de kommer til å beholde marginalprising. Og hvorfor, på en måte, sant? Og så er et av spørsmålet, hva betyr dette for Norge? Jo, et av de første bildene jeg viste, som handler liksom om det der, hvordan du skal løse kraftsystemet sin oppgave. Jo, det kan ikke løses bedre enn ved å bruke marginalprising. Så derfor så er det også veldig bra for både Norge og det europeiske kraftsystemet, forsyningssikkerheten, at man beholder denne marginalprisingen. Grunnen til det er egentlig at alle som har på en måte hatt litt grann mikroøkonomi, sant? De har lært at du har dette markedskrysset, og da møtes tilbud og etterspørsel. Så er det sånn, men det gjelder jo overalt. Hvorfor er det viktig nå? Jo, det er nettopp fordi
grunn av det jeg viste på den forrige sliden, at ja, forbruk og produksjon må jo være likt hele tiden. Så gjennom denne markedsmodellen her, så oppnår man, man drar i samme retning, man drar ikke i forskjellig retning. Det er derfor, på en måte, veldig mange av oss som har jobbet med dette lenge, er opptatt av at ja, marginalprising er helt avgjørende for å sørge for kortsiktig drift av kraftsystemet. Og så er det også noen tiltak for å få opp fleksibilitet, særlig fra forbrukere. Og så er det også interessant at spørsmålene knyttet til kraftutveksling, det stilles ikke spørsmål om. Det stilles ikke spørsmål om det skal være et indre kraftmarked med handel mellom land, om det skal være noen ulike regler mellom de landene. Og det er jo interessant, fordi at det er en vesentlig del av den norske debatten. Så her er det litt forskjell mellom det europeiske og det norske. Og så har vi dette med såkalte differansekontrakter. Og dette er jo et komplisert begrep, og litt vanskelig å, egentlig, sant, å ta stilling til hva er dette her. For det første så er dette i gruppen tiltak for å få økt kraftproduksjon, for å få økt fornybar kraftproduksjon. For det andre, grunnen til at dette her er så kallet interessant, er at det er veldig mange av disse forslagene som jeg snakket om i starten, disse landforslagene, som så for seg stor bruk av disse differansekontraktene. Dette skulle være den nye måten egentlig å fastsette kraftpriser på, både for eksisterende produksjon, ny produksjon, og det også på et eller annet vis skulle veltes over til forbrukerne. Så er det gradvis blitt mer nyansert, og EU-kommisjonen sitt forslag nå er at differansekontrakter, det skal være den måten å støtte ny, uregulerbar kraftproduksjon, altså kraftproduksjon fra vind og sol, i tillegg kjernekraft, men ikke magasinert vannkraft. Det siste, det er ganske viktig for Norge. Så har jeg egentlig ikke helt sagt fortsatt hva er disse tosidige differansekontraktene. Jo, disse tosidige differansekontraktene er egentlig, kallet en fastprisavtale mellom en produsent og utvikler, sånn som Statkraft, og myndighetene. Men så er det ikke noen forhandling mellom produsenten og myndighetene, men myndighetene auksjonerer ut volymer. Og så blir den som sier at ja, vi kan bygge til den laveste prisen, de vinner den auksjonen, og den prisen blir da fastprisen. Det betyr også at det ikke at den at når markedsprisen på kraft, den varierer jo. Når den markedsprisen er over den fastsatte prisen, ja, da får myndighetene penger. Og motsatt, når markedsprisen er lavere, ja, så er det utvikleren som får betalt. Og det er derfor det er omtalt som tosidige differansekontrakter. Og det gir jo da risikoavlastning for de som utvikler prosjekter. Du kan også si at de minimerer støttebeløpene, i hvert fall sammenlignet med andre typer støttemekanismer. Men så er det jo også sånn at, som jeg var inne på, at, sant, for den kraften som kan lagres over tid, så er det viktig å ha et eller annet signal om når er det du skal spare til, når det skal produsere, hvis du skal vente med å produsere i dag, og heller produsere i morgen, så må du ha en forskjellig pris. Har du en fast pris, så er det jo ikke noen forskjell. Så disse CFD-ene, de er ganske dårlig egnet for å virke på lagring og fleksibel produksjon. Og det er jo trolig derfor kommisjonen foreslår å unnta denne mekanismen, altså denne mekanismen ikke skal brukes for vannkraft med magasiner. En annen ting som er ganske vesentlig, det er jo at disse tosidige differansekontraktene, som jeg sa, det er en fastprisavtale. Og det gjør også at for produsenten som skal sikre sine inntekter, så blir det mindre interessant å bruke de andre mekanismene. Altså det blir mindre interessant å gå inn og bruke de finansielle markedene for risikohåndtering, og også egentlig langsiktige kraftkontrakter med industri og næringsliv. Slik at, og det, så disse differansekontraktene må på en måte benyttes med omhu. Og til slutt så er det også sånn, jeg var inne på det, auksjoner. Ja, da må myndighetene egentlig ta stilling til hvor mye, hvilke teknologier er det skal auksjonere. Skal det være en auksjon for alt? Skal det være ulike auksjoner for noe? Hvor store volymer skal det auksjonere? Hvilke områder skal du auksjonere? Så geografiske områder. Hvor ofte skal disse auksjonene være? Og dette er jo ganske vanskelige oppgaver. Og det er å flytte dem på en måte fra aktørene, som i dag gjør det, til myndighetene, gjør ikke oppgaven lettere. Så selv om jeg sier at det er litt sånn risikohåndtering, så er den grunnleggende usikkerheten knyttet til ja, hvor mye blir kraftforbruket da i fremtiden, hvor mye kraft trenger vi, det blir jo ikke borte. Så derfor så har vi pekt på at disse CFD-ene, de bør målrettes mot umodne og
umodne teknologier, og de teknologiene må også være uregulerbare. Og så er det også noe med innretning av disse her, som jeg ikke skal komme mer inn på. Og så har jo i disse høringsforslag, altså når dette spørreskjemaet var ute, så sendte jo både norske myndigheter, nordiske regulatorer, de systemansvarlige, altså Statnett og de tilsvarende selskaper i Norden, og produsentene, inn høringsbrev. Og de var, vil jeg si, ganske samstemte. Det de påpekte, det var at denne prisdannelsen, altså den kortsiktige prisdannelsen, som jeg tolker, er svært viktig for lagring, og generelt for det andre så advarte de mot å innføre nye dramatiske ordninger uten konsekvensutredning, altså det som gikk på det langsiktige kraftmarkedet. Og det at alle var samstemte, tilsier også at disse hensynene er ganske viktige for det norske systemet. Og gitt at det lekkede forslaget, vi vet jo ikke om det blir det, inneholder at man beholder den kortsiktige optimaliseringen, ja, så er det trolig bra for norske interesser. For det andre så er det også begrenset kanskje hva som kommer på det mer langsiktige, og det er trolig også bra for norske interesser. Så er det også sånn at, sånn som jeg var inne på i starten egentlig, altså EU-kommisjonen er jo ikke de som bestemmer dette alene. Det skal være en lande, EU-landet skal faktisk avgjøre dette også, og landet i nord, de peker ganske klart på at de ønsker å slå ring om markedet, sant? Og de er opptatt av å ikke svekke investeringene. Landet i sør er mye sterkere klare for inngripen i markedet. De har litt ulike interesser. Frankrike er nok svært opptatt av å tilrettelegge for et system som gjør at de fortsatt altså, de, som legger til rette for kjernekraft, fordi at deres kraftsystem baserer seg i så stor grad på kjernekraft. Men det er også noen andre hensyn. Landet i sør har ikke de samme finansielle musklene. Sånn som Lars-Henrik var inne på, sant? Så har du støttesystemer ved siden av kraftmarkedet. Sant? Man deler ut penger. Men for å gjøre det, så må du ha finanser. Sant? Og landet i nord kan gjerne si at ja, men vi må opprettholde forsyningssikkerheten og effektiviteten i kraftmarkedet, og så får vi heller støtte på siden. Det er sånn klassisk, sant? Logisk tilnærming når man har penger til å støtte på siden. Hvis du ikke har det, så kan det være det at du heller ønsker å gjøre noe med kraftprisen i seg selv, selv om det gir litt dårligere effektivitet og litt dårligere forsyningssikkerhet, så får man heller leve med det. Så det er nok også en av grunnene til at vi ser en forskjell nord-sør i Europa. Til slutt så er det også litt sånn, sant? Så er spørsmålet, ja, men hva har alt dette da å si for Norge? Sant? Jeg var litt inne på det i sted. Akkurat kraftmarkedsdesign-biten ser jo nå ut til at ja, det kortsiktige beholdes, det langsiktige, peker i retning av mer utbygging av fornybar energi i landet rundt oss, og sånn som Lars-Henrik egentlig fint sa, Norge er en del av det, og det vil påvirke Norge også. Og så må vi heller ikke glemme alt det som skjer utenfor, på en måte, denne markedsreformen. EU har sagt at de skal legge til rette for mer utbygging, altså kortere kallet konsesjonstid, konsesjonsbehandlingstid. Det skal være mer adgang til å gi støtte, ikke bare til fornybar produksjon, men også kanskje enkelt industriutvikling. Og hvis det blir mer industriutvikling, så er det typisk noe som bidrar til mer forbruk og økt etterspørsel. På den andre siden kan mer produksjon balansere dette. Så prisvirkningene vil det være vanskelig å si. Og så er det også dette kallet kappløpet da, mellom Kina, USA, Europa for å produsere industrivarer. Og til slutt så er det også sånn at dette stopper ikke medlemslandene for å ta grep, hvor mye de skal auksjonere, hvilken type kraftproduksjon det blir. Blir det mye produksjon i Nordsjøen, blir det mye produksjon på andre områder, så vil det påvirke Norge. Det vet vi ikke. Og det er jo sånn at Tyskland nylig har indikert at de kanskje vil bruke disse differensekontraktene vi var inne på, til at ja, det er de prisene som skal gjelde for industri. Og det er jo noe helt annet, det har ingenting med reformen å gjøre som sånn. Selvsagt vil det kunne påvirke både norsk kraftforsyning, men også egentlig den debatten du har i Norge om kraftforsyningen. Kanskje enda mer det aller siste. Så dette her blir veldig spennende å følge fremover. Så får vi se om det som kommer på torsdag er faktisk det som jeg har omtalt her, eller om det kommer noe helt annet. Tusen takk for meg.
Magnus, jeg lurer på om du kan bli stående, for dagens moderator, Anders Bjartnes fra Klimastiftelsen, har et spørsmål. Bare et oppklarende spørsmål, og det er altså hvorfor det ikke kan være sånn at regulerbar vannkraft kan omfattes av disse differansekontraktene. Det er jo nerdete, men jeg tror, oppfatter det som en veldig viktig problemstilling. Kanskje, kan du si litt om det, så har vi med oss det i den diskusjonen vi skal ha etterpå. For disse differansekontraktene blir egentlig som om det er en fast pris som produsenten får. For samme pris, uansett om det er sommer, om det er høst, om det er vinter eller vår. Så hvorvidt det blåser veldig mye, så vil du få samme pris. Og hvis det ikke blåser, så vil du også få samme pris. Og grunnen til at jeg er opptatt av om det blåser eller ikke, er at når det blåser mye, så er typisk kraftprisen lav. Det som er viktig for disse kraftprodusentene med lagringsmulighet, vannkraftprodusentene, er å porsjonere dette vannet utover i tid, og spare på det til de tidspunktene samfunnet trenger det mest. Typisk da, i dette litt enkle eksempelet, når det ikke blåser. Da er prisen et helt vesentlig signal. Har du en fast pris, så er det signalet borte. Da er det akkurat det samme for deg om du vil produsere nå, eller i fremtiden, når du vil da trolig velge å produsere på en måte som ikke når den, ja, du vil velge å produsere på en måte som gjør at du egentlig kanskje bruker opp vannet ditt for tidlig. Og det er ikke bra for det er ikke bra for samfunnet, og det er egentlig derfor det ikke er et godt egnet virkemiddel. Tusen takk. Da var du inne på forbrukerne. Og det er klart det er flere som har trengt billig strøm i Europa det siste året. Man har hørt mye fra industri og næringsliv, som jo påvirker oss alle, hva slags strømpriser de har. Men vi har også hørt mye fra det vi kan kalle vanlige folk. Og vi har spurt Anne-Therese Gullberg, som er partner i Kruse Larsen, og som har PhD i statsvitenskap om energi i Europa, eller? Det kan du utdype, kanskje? Om å komme og snakke litt til oss om hva dette forslaget vil bety for oss vanlige folk. Tusen takk for det. Vi ser jo at endringene i kraftmarkedet nå, de kommer til å de kommer til å bli ganske moderate sammenlignet med det vi kanskje trodde. Forskerne har jo den siste tiden stilt seg spørsmålet om dette kommer til å bli revolution or evolution, og alt tyder på at dette kommer til å bli evolution og ikke revolution. Og da er jo egentlig spørsmålet da om dagens europeiske kraftmarked faktisk gagner folk eller ei, og om forslaget fra kommisjonen bøter på de største utfordringene. Og som vi allerede har vært inne på her, så er jo tanken bak både det nordiske kraftmarkedet, som har vært utviklet siden 90-tallet, og det etter hvert stadig mer integrerte europeiske kraftmarkedet, vært et mest mulig effektivt kraftsystem. Tilstrekkelig kraft der det til enhver tid er mest behov, og det da til en billigst mulig penge. Det har vært tanken bak. Det har jo også, det betyr jo at det er marginalprisingen som man har tenkt at skal være til gagn både for vanlige folk og for industrien. Men så er det jo sånn da at i dagens situasjon så er det ikke noe vanskelig å se at både høye priser, varierende priser, er en kolossal utfordring både for folk og industri i EU og i Norge. Og det betyr jo rett og slett at her må noe gjøres. Så vil jeg gjerne legge til, og fra da det europeiske perspektivet, jeg har jo studert både klimapolitikk og fornybar politikk og energipolitikk i Norge og EU i 20 år faktisk. Det er jo at energifattigdom, altså i Norge så diskuterer vi nå høye strømpriser, men energifattigdom, det er jo ikke et nytt tema på den europeiske agendaen. Dette har stått på agendaen i Europa i mange, mange år. Kraftmarkedet er nå en bit av det bildet, men andre viktige deler er rett og slett energieffektivisering, energieffektivisering i bygg. I Europa så har de en helt annen, altså de bor ofte mer i kommunale boliger og så videre, og
energisparingselementet har stått veldig, veldig sterkt i den politikken som til nå da har vært utformet på energifattigdom. Et viktig mål, som allerede sagt her med denne reformen, er jo å skåne forbrukerne, beskytte forbrukerne mot store variasjoner i kraftprisene gjennom disse fastpriskontraktene, men også gjennom retten til å dele energi som sol uten å gjøre det for formelt. Så åpner jo også, gitt at det blir som vi forventer, så åpnes det jo også for at medlemslandene skal få mulighet til å gripe inn med prisbremsende reguleringer når prisene er svært høye. Så hvis vi ser på dette i litt sånn overordnet forbrukerperspektiv, så, og hvis da vanlige folk først og fremst er forbrukere, så vil nok svaret være at reformen absolutt gagner vanlige folk, ja. Legg nå gjerne også på da, denne forutsetningen om at man strømkompensasjon, det å faktisk ha råd til å kompensere forbrukerne, er helt sentralt her. Men med mye av EUs energipolitikk ellers, energieffektivisering, energieffektivisering i bygg, strømkompensasjon og så videre, så vil jeg jo si at dette blir en reform som tilsammen gagner folk, hvis det folk er opptatt av er pris. Så skal jeg si litt mer om hjemlige forhold, men det er klart at det er ikke bare i Norge man har mer, altså har debatt ikke bare om pris, men også om Europapolitikken. I reformen så ligger det jo masse elementer som mange norske velgere ikke nødvendigvis er like fornøyd med. Og dette er altså ikke elementer fra reformen, men her er det elementer som norske velgere er opptatt av utover selve strømprisen. Slik forslaget er nå, så er det altså EU-kommisjonen som skal avgjøre når medlemslandene kan gripe inn. Og for Norges del så vil det da si EFTAs overvåkningsorgan ESA. Og det er rett og slett en rød klut, ikke bare for partiet Rødt, men også for veldig mange av velgerne i Senterpartiet, i Fremskrittspartiet, og langt inn i Arbeiderpartiets rekker her i Norge, så vil dette være upopulært. For disse velgerne så handler ikke reform av kraftmarkedet først og fremst om pris eller om strømkompensasjon. Det handler ikke nødvendigvis bare om reformens faktiske effekter. Og det tror jeg er en av kjernepunktene vi må ta med oss her når man stiller spørsmålet «Gagner dette vanlige folk?» Ja, det kan det gjøre, men det er ikke sikkert at folk setter pris på det likevel. Det handler altså om kontroll over krafta her i Norge. Det handler om utenlandskabler, EUs energiunion. Det handler om det som mange ganske upresist og noen ganger helt feilaktig kaller ACER og ACER-debatten. Og da, det vi ser, det er jo at ACER-debatten, jeg tror alle som sitter i dette rommet er jo egentlig godt kjent med det, men jeg opplever jo at den gikk i to spor. Det er hva skal Norges rolle som industri- og klimanasjon være? Hvordan skal Norge bidra til klimaomstilling i Europa? Og det handlet om det konstitusjonelle sporet som går på suverenitetsavståelse. Og så ble dette forent i spørsmålet om hvorvidt det vil tjene EØS-landet Norge som energi- og industriland og delta i et stadig mer integrert europeisk energimarked. Så når det ikke ligger noen spørsmålstegn ved kraftutveksling, integrasjon, etc. I reformforslaget slik det ligger nå, så er jeg likevel ganske sikker på at det kommer til å bli en helt vesentlig del av debatten i Norge. Og da er vi jo ved kjernen av denne, altså regjeringens virkelig uløselige problem her i Norge, og det er energipolitikken. Vi vet at Senterpartiet, som er mot EU, de er bare et
ølite hakk mindre negative til krafteksport til Europa enn det Fremskrittspartiets velgere er, de som liker å kalle seg vanlige folk. Vi har et Arbeiderparti som er veldig splittet, hvor OED, altså Olje- og energidepartementet, hvor mange ved statsministerens kontor, de støtter et integrert kraftmarked, mens en rekke stortingsrepresentanter, også ordførere, et cetera, et voksende partilag i Trondheim, en grasrot i Arbeiderpartiet som egentlig ofte ligger tett opp til Senterpartiet, de er veldig, veldig kritiske, og det betyr ikke nødvendigvis noe om dette faktisk er bra for vanlige folk eller ikke. Det som betyr noe kan rett og slett være kontroll over krafta viktigere enn pris. Så er jo spørsmålet, er det slik i Norge at pris betyr mer enn kontroll over krafta? Jeg har ikke klart å finne noen spørsmål som svarer nøyaktig på dette spørsmålet, men jeg har prøvd å finne noen spørsmål som sier noe om hva velgere mener, medborgere mener om pris. Og det vi jo ser her, oi, var det meg? Nå trenger vi teknisk bistand her, tror jeg. Det var ikke meg, tror jeg. Det sies her. Det er jeg glad for. Uten å vise frem grafen, så kan jeg jo, den kommer etter hvert her, så kan jeg jo si så mye som at hvis du spør om folk er villige til å ta høyere strømpris i klimaets navn, så sier folk et rungende nei til det. Hvis du derimot spør folk om de er villige til å subsidiere fornybar kraft i klimaets navn, så sier de et rungende ja til det. Og det antyder vel et eller annet, og vi kan le av det, men det kan jo også gi en antydning om at folk er mer for å få strømregninga over skatteseddelen enn over strømregninga. Og det er ikke nødvendigvis, det kan jo være en interessant lærdom å ta med seg. Det vi også vet er jo at i Norge så har det vært utbredt skepsis til eksport til EU. Spesielt hvis det fører til høyere strømpris, men også noen bare fordi de generelt er mot. Når vi har spurt om Norge burde eksportere kraft til Europa for å hjelpe Europa med en klimaomstilling, så har det nå stort sett vært stor motstand mot det i mange partier, ikke minst sånn type Fremskrittspartiet, Senterpartiet. Og så har det vært stor oppslutning om å eksportere til Europa i mange av miljøpartiene, de samme partiene som egentlig ikke har vært så for å bygge ut fornybar energi. Tall fra 2022, CICERO Senter for klimaforskning, der har man spurt om Norge bør bygge ut vindkraft for å øke krafteksport til Europa, og da blir det mer og mer et rungende nei til det. Øke gasseksporten er imidlertid greit. Sånn at vi ser jo at det er, skal vi si, litt inkonsistent både her og der. Dette er tall fra CICEROs da samme årlige aktundersøkelse. Her er da folk blitt spurt om å ta stilling til om hvorvidt eksporten av strøm bør økes, selv om det kan gi høyere strømpriser. Her er ikke klima da nevnt spesielt, og ikke veldig overraskende så er motstanden stor. Motstanden er størst da, blant Fremskrittspartiets velgere, Rødt sine, Senterpartiet sine. Og det er altså sånn at de partiene som tradisjonelt sett har vært positive til strømeksport, det er disse miljøpartiene. Men alt i alt da, så betyr det at
for vanlige folk, og det det jo grunn til å tro at det også i Europa, så dette et spørsmål om pris. Og i så fall så vil jo da markedsreform faktisk gagne folk flest. Det vil bidra til å dempe kraftopprøret blant vanlige folk, som vi ser ikke bare i Norge, men også i EU. Og så vet jeg at vi skal vel snakke enda litt mer om norsk politikk fra nå etterpå i panelet. Og det klart at en av de mest spennende spørsmålene i norsk politikk fremover, tror jeg om lavere strømpriser nok til å legge en lokk på den misnøyen blant velgere, slik at på en måte lufta går ut av kraftopprøret, hvis man kan kalle det det, og da kan gi regjeringen litt arbeidsro. Tenker jeg stopper der, ja. Tusen takk, Ann-Therese. Da skal vi ha et panel som ledes av Anders Bjartes. Jeg må si at vi ganske stolte over hvem som kunne komme i panelet vårt i dag. Det blir relativt kvinnestert. Det ikke så lett med sånn likestilling når mennene blir syke. Så da gir jeg ordet til deg, Anders. Ja, takk. Tusen takk, Marte. Vi skal ha en liten samtale. Det Jostein Røynesdal fra Hydro. Han meldte i går kveld på SMS at han lå strak med feber. Han har sendt noen momenter som vi skal forsøke å dra ned i diskusjonen. Vi skal få opp Silje Lundberg. Vi skal få opp Nina Lillien fra NHO. Silje, du jobber da i Oil Change International. Men du har jo jobbet med disse spørsmålene her i mange, mange år, i forskjellige posisjoner, og har også vært med i energikommisjonen. Nina Lillien fra NHO. Det bakgrunn også fra hele dette feltet, også med bakgrunn fra Hydro, forstår jeg? Ja, stemmer. Ja, sånn er litt Hydro. Og så Berit Tenbakk, som jobber i Thema Consulting, og som også satt i energikommisjonen. Ja. Og som også har vært med på alle disse tingene her i veldig, veldig mange år. Så vi har med oss Ann-Therese også opp i den samtalen. Så skal jeg begynne med Berit, fordi at det noe med den der forståelsen av hvorfor... Altså, hvordan disse skillelinjene kommer til uttrykk i Europa. Hvorfor det sånn? Altså, Magnus var inne på det litt, men om du kan utdype det og si litt nærmere om det. Altså, hvorfor det sånn at på en måte nord er markedsliberalistisk, og sør ikke det, og Norge da, til tross for det som Ann-Therese inne på i forhold til liksom, kontroll over kraft og så videre, gjerne havner dette, eller plasserer seg i dette markedsliberale hjørnet av denne diskusjonen? Nei, altså jeg tror det har noe med politisk tradisjon å gjøre også, altså. Og det det jo Ann-Therese som ekspert på, ikke jeg. Men det jo også det som Manus var inne på med dette med fordelingsvirkninger, altså. Markedet veldig god til å utnytte ressursene effektivt, men ikke så god på fordeling. Og du var jo også inne på det med pris og skatt. Det to forskjellige finansieringsmåter, og med skatt så har man en større mulighet til å fordele på en annen måte enn man gjør gjennom prisen. Da. Og landene i nord er jo tradisjonelt, eller har jo sterkere økonomi og sterkere finanser. Og for Norge spesielt så er det jo det at for det første fant vi jo nesten på dette markedet, eller var i hvert fall veldig tidlig ute. Og så har vi denne vannkraften som er så avhengig av det prissignaler, altså utnytte ressursen som er knapp, ikke sant? Og vi styrer ikke tilgangen på det vannet, så jeg tror det veldig sammensatt. Ja, men der det en norsk interesse da, så oppfattes å være en norsk interesse at vi skal videreføre dette systemet som vi har hatt med denne marginalprisingen i vannkraften, og at den da ikke altså, blir tuklet med det, regimen blir tuklet med av differensekontrakter eller fastpriser eller sånne ting. Ja. Men det virker jo som at det har satt seg egentlig i hele Europa, det kortsiktige prissignalet og utnyttelsen av de ressursene er best som vi har, altså hvis vi bruker kortsiktige prissignaler. Men så er det med investeringen som disse differensekontraktene, nye investeringer skal få det. Men jeg oppfatter jo at det er borte det med at det skal være obligatorisk for all produksjon, også eksisterende produksjon. Betyr det at vi i realiteten kanskje, at vi kan være dømt til å ha Europas høyeste kraftpris?
Altså fordi at den vannkraften er så innmari mye verdt da, i dette systemet, at den vil bli dyr. Jeg har veldig vanskelig for å se det. Jeg tror vi må bygge ut veldig mye overføringskapasitet, mye ekstra overføringskapasitet hvis det skal skje. Fordi at det, vannkraften er jo energien vi bruker, men den er også en veldig verdifull fleksibilitetsressurs, ikke sant? Og Europa, i Europa så kan fleksibilitet bli mye, mye, mye dyrere. Særlig nå når gassen skal ut, og skal ut så fort. Og der, altså, skal vi få de samme fleksibilitetsprisene som der, så, ja, nei, det ser jeg ikke helt før meg også. Det var betryggende det da. Jeg skal, altså Silje, du satt i energikommisjonen, og du hadde blant annet noen liksom, ja, dissens er kanskje feil. Noen dissenser. Men det går jo da på den, altså, og det er naturlig å spørre deg, altså, hvordan er vi skal sikre all denne fornybare strømmen, både i Norge og Europa, med minst mulig naturinngrep? Hva må være liksom det grunnleggende grepet for å gjøre det? Det er jo at du faktisk tar naturhensyn. Altså det er liksom, svaret er så enkelt som det er så vanskelig. Og så lager vi av og til, også når vi snakker om det som skjer i EU, så lager vi av og til nesten en sånn debatt som om de her diskusjonene ikke pågår i EU. Men det gjør de jo også fordi EU har jo tradisjonelt egentlig hatt de har jo en rekke direktiver som vi ikke har implementert, fordi at de er for streng. Så da synes vi ikke de er EØS-relevant når det kommer til natur. Altså habitatdirektivet er en av dem, eller fugl- og habitatdirektivet heter det vel. Som jo handler absolutt om hvordan hensyn det du skal ta til naturen, og hvordan på en måte rettigheter trua arter har, og hva man må gjøre for å legge til rette for dem. Sånn at de her diskusjonene pågår jo i EU også, men det er altså noen utfordringer og grunnen til at vi har kommet dit vi har kommet i dag på vindkraftsiden i Norge, er jo fordi at man ikke tok hensyn til natur. Det er fordi at NVE var kjemperedd for at natur skulle sette presedens når det kom til konsesjonsbehandling. Så til og med sånne vindparker som helt sånn åpenbart, du hadde en prosjekt, Slenese, som var liksom i Hubroen sitt liksom, heftigste leveområde i Nord-Europa. Men NVE ville ikke gi avslag basert på Hubroen, fordi det kunne sette noen presedenser for andre. Så da begrunnet man det med kostnader i stedet for. Det var en enklere måte. Sånn at vi har jo gjort det jæskla enkelt for oss selv, fordi at vi har tenkt at vi trenger ikke å bry oss så mye om denne naturen, og så kommer det noe veldig i fleisen på oss. Men det er jo da, i dette Fit for 55 og Repower EU og alt dette her, så er det jo også et ønske, sterkt ønske om å skalere og akselerere behandlingen av alle disse her utbyggingsprosjektene dramatisk, altså med korte frister, du får ja, altså har du ikke hørt noe så kan du bygge, altså veldig mange ting som tilsier at det kan gå litt for fort for seg da. Ja, men hvordan oppfatter du at dette her blir ivaretatt i den når det er sånn hastverk? Det gjenstår jo litt å se hvordan det blir. Nå har man jo, hva det er, 18 måneder hvor du skal ha på en måte at ting kan gå veldig mye fortere i konsesjonsbehandlinga, hvor man har sagt at man har midlertidig regelverk. Men så har du jo også samtidig, så har jo EU også forpliktet seg til at man skal verne 30% av naturen, og at man skal ha 30% naturrestaurering gjennom også naturavtalen. Så har man også en egen naturstrategi, eller biodiversitetsstrategi, som strekker seg mot 2030, som jo også handler om at man skal ta naturhensyn og ta vare på naturen. Sånn at det er på en måte, altså de utfordringene som vi står i her, er jo ikke særskilt for Norge. Man har også dem på kontinentet og i de ulike europeiske landene. Så er det klart at noen av problemstillingene er nok annerledes, også fordi at i flere av de europeiske landene så har man jo et mye mer, du vet, man har mye klarere for seg hva det er som skal ut, ikke sant? Om det er gassen, men særlig hvis det er kull som skal ut. Man har store kullgruver, man ser veldig sånn naturkonsekvensene også av den fossile energien som skal ut. I Norge gjør vi jo ikke det. I Norge så er det litt sånn her, vi produserer noe langt ute til havs, og så kjenner vi alle noen som jobber i olja, og de tjener mye penger. Altså, men det er jo sånn, vi har jo ikke noe sånn begrep om hvordan naturkonsekvenser fossilproduksjonen egentlig har i Norge, men det har man jo i andre land, som jo også tror jeg gjør at man i større grad i debatten, sikkert i noen land også, ser hvordan det naturinngrepet som den fossile industrien er likevel ganske mye større enn det, de inngrepene som du har på
på fornybarsiden. Men det er jo store arealer jeg snakker om, altså både til solenergi og til vindkraft mange steder i Europa. Det er voldsomme. Altså hvis du skal klare å holde tritt med dette, altså de måla og antallet gigawatt og sånn, det er ikke småtteri. Nei, nei, men der er det jo også noe av det som EU gjør også bedre enn Norge. Det er mye, kan man egentlig peke på. Men det er jo også energieffektivisering, og det at man så tydelig løfter det frem som first fuel, altså at, at det er det som man virkelig må takle og gå løs på aller først. Og vi har vært vant til at vi har hatt lave strømpriser i Norge, og derfor har vi vært vant også til at man kan tenke at energieffektivisering ikke er så nødvendig, og det haster ikke så mye. Og for statsrådet hadde alltid vært mer stas å klippe liksom det røde båndet på noen nye kraftverk enn liksom på masse varmepumpe, sånn at vi har liksom blitt lat, og så er vi fortsatt lat, og det ser man jo med det statsbudsjettet som jo endte med å kutte støtta på energieffektivisering. Nina, for det breie norske næringslivet, hva er viktigst med denne reformen? Ja, det er et godt spørsmål. Det er vanskelig å snakke om reformen isolert sett fra hele sånn energitilgangen og strømmeprisene, og det er jo litt sånn nytt nå, at dette faktisk er relevant for, at kraftmarkedsreformen er relevant for det breie norske næringslivet. Vanligvis så har det jo vært kanskje kraftprodusenter og store forbrukergrupper i næringslivet som er opptatt av dette, men nå er, har vi en situasjon hvor strømprisnivået og uforutsigbarheten er en utfordring for veldig mange bedrifter, altså næringer som vanligvis ikke har dette som noen stor driftskostnad, ser nå at dette er den største kostnadsdriveren. Og det gjør jo situasjonen litt annet, og gjør at dette blir fryktelig viktig. Og generelt sett så er det jo liksom sånn at, jeg tenker noe av problemet her er jo at det er veldig uforutsigbart rammebetingelsen sånn som de er nå. Det vi trenger egentlig sånn i næringslivet generelt sett er jo liksom så langsiktige rammebetingelser som mulig å vite hva vi kan forholde oss til. Så det er jo viktig i en sånn reform, og nå snakker vi om europeisk kraftmarkedsreform, og det er veldig positivt at EU også legger til rette for omlegging og prissikring. Det vil jo, altså stabilisering av den situasjonen vil jo påvirke norsk næringsliv også positivt, gjennom at vi har tilknyttet det samme markedet. Men det er jo også sånn at den, sånn, det peker jo energikommisjonen også for så vidt på, da, at det er det viktigste på en måte, tiltaket for å sikre, liksom, eller ha et forutsigbart strømprisnivå, liksom konkurransedyktige priser, er energitilgang i Norge. Så da blir det jo ekstra viktig at vi har en kraftmarkedsreform som legger til rette nettopp for investeringsinsentiver, sånn som ble sagt her tidligere også, at du har et transparent marked, og du har balansemarkeder og muligheter for finansiell sikring, som gjør at kraftprodusenter har insentiver til å liksom, investere i ny, og det er jo stort sett uregulær fornybar kraft, da, noe regulerbar også. Og på forbrukersiden selvfølgelig det at du har i økende, vil det kanskje antageligvis være i økende grad interesse for prissikring, og selvfølgelig det at du har et sånn effektivt marked med som gir så lave strømpriser som mulig. Det er jo oppfatter at den lekkasjen fra EU-kommisjonen også drar, at det er prissikring og insentiver på en måte til ny produksjon. Men så er det jo sånn at det er jo selvfølgelig ikke i Norge på kort sikt kanskje prisnivået da, som er det største hinderet for utbygging av ny fornybar kraft fram mot 2030 i hvert fall. Altså der er det jo andre barrierer som Silje også har vært inne på. Det er jo dilemmaer om arealbruk i landvind og den type. Så der også trenger, altså kraftmarkedsreformen er en ting, det er liksom den politikken for, hva, for energitilgangen og energieffektivisering er vi også viktig. Den blir på en måte en del av et dette kjempestore puslespillet som vi var innom her egentlig med den, disse forskjellige boksene Therese hadde på sin foil. Kan ikke jeg også bare få kommentere på, fordi nordmenn har vært veldig, veldig kritiske til strømeksport, til kabler, og det er ofte der det dreier rundt. Men det er klart at skal du få, altså skal du få et mest mulig effektivt system med minst mulig inngrep i uberørt natur, ikke bare i Norge, men i hele Europa, så er jo kablene faktisk et svar på det. Og det er noe jeg liksom savner i den debatten, at det er mange mennesker med ganske klar agenda som bruker de, jeg har vel til og med intervjuet noen gang, en gang som forsker, ikke sant? Noen som sier, nei, vi bruker jo de argumentene, ikke sant, som passer. Og da betyr det at det engasjementet vi ser for natur i disse debattene, det er jo ikke gitt at det er like ektefølt som det har vært fra Silje Lundberg eller natur, norsk natur er viktigere enn dansk natur, er det du sier?
Ja, altså, jeg tror bare at for mange så ikke natur så viktig som det de sier, og hvis man virkelig ønsker å ta natur på alvor i når man skal gjøre en energiomstilling i Europa, så faktisk utenlandskabler, kabler mellom de ulike delene av Europa, det en helt nødvendig bestanddel for å minimere inngrepene i europeisk natur, da. Og den samfunnsøkonomiske effektiviteten går egentlig hånd i hånd med naturhensyn, det du sier? Ja. Og dette var dere inne på i energikommisjonen, var det ikke det, både Berit og Silje? Jo. At man kunne da altså få til altså et system som faktisk innebærer både mindre utbyggingsbehov og lavere priser hvis vi klarer å samarbeide godt om dette her. Sånn, ja, noen mulighet at jeg oversetter det feil, men noe i den duren. Ja, jeg vet ikke om du tenker da på det med å sette et mål om 40 og alt det der. Så var jo vi vi ville ikke ha det målet. Og det er jo fordi at det som vi også har utdypet for så vidt i innlegget i avisen, er jo fordi at det kan bli for dyrt, det kan bli for vanskelig, det kan gå på bekostning av for mange ting. Et sånn underliggende dilemma er jo det at i mandatet til energikommisjonen så sto det at vi skal planlegge for et kraftoverskudd. Et fortsatt kraftoverskudd, eller et stort nok kraftoverskudd. Altså det er veldig uklart, og vi har jo egentlig et ganske stort kraftoverskudd nå. 20 TWh er i normalår. Og enda har vi høye priser som forklart selvfølgelig av noe helt annet enn hvor stort kraftoverskudd vi har. Så det jo et veldig vanskelig begrep å lage gode målsettinger om uansett. Ja. Hvis jeg bare får kommentere litt på det som jeg kanskje synes litt trist med hele den reformen da. Det er fint at man fokuserer på investeringer, og det er fint at man... Men det som synd er at det veldig fokus på hvordan man skal subsidiere. Mindre fokus på... For det at vi har... Formålet med subsidiene opprinnelig av fornybart var jo at de skulle klare seg på egen hånd i markedet. Men det har man jo ikke klart. Og så sier man noe om fleksibilitet, men jeg synes man sier alt for lite om fleksibilitet. For det hydrogen og den utbyggende fleksibiliteten som skal til for at man skal kunne ha et mindre subsidiert system. Men støter vi ikke der på egentlig et sånt grunnleggende problem med hele det regime som oppstår når så mye kraft blir produsert uten marginalkostnad? Altså, hvordan skal du løse dette? Det har jeg tenkt mye på. Hvordan skal du løse dette her når det da er sol, altså når det er massive mengder solenergi som kommer inn på dagtid? Altså om sommeren, når det blåser samtidig i Nordsjøen, hvordan skal du løse dette uten at det på en eller annen måte en eller annen så regulert pris som investorer kan være sikre på at de får for det de bygger ut? Altså, du trenger ikke en regulert pris hvis du har en fleksibilitet som priser. Hvis da har du hydrogenprodusenter for eksempel som kjøper når prisen lav, og så selger de inn igjen til produksjon. Det som et pumpekraftverk, det fungerer helt fint i... Ja. Men kanskje kommentere litt på det som jeg snakket om, eller du spurte om først. Det med om vi kan få permanent høyere priser, og så sa jeg det med fleksibilitet. Og det jo under forutsetning av at fleksibiliteten også prises i markedet. Hvis alle disse på en måte systemkostnadene holdes utenfor prisdannelsen, marginalprisdannelsen, så kan vi få det problemet. Ja. Og da, Nina, altså, må vi regne med, må altså vi som forbrukere og næringsliv regne med at liksom strømmen de nærmeste årene, litt uavhengig av den reformen kanskje, liksom dobbelt så dyr som det vi har pleid å betale? Altså at det kommer til å koste ikke 40 øre, men 80 øre, en krone og 20 øre for kilowattimen. Må bakerne og alle disse her som ikke Hydro, en av oss medlems stokk, regner med det? Ja, altså, da er det jo litt vanskelig å spå da, om strømprisen, spesielt på en ting er liksom det første året, men den andre er jo liksom mellomlang sikt, hvor det er utrolig mange usikkerhetsmomenter om utvikling i gasspriser og grad, liksom hurtighet i omlegging i EU og alle mulige ting som kan virke inn på en måte prisdannelsen. Men vi vil jo lande på en slags ny normal, en plass. Vi vet jo egentlig ikke helt hvor den nye normalen men alle prognoser tidligere også tilsa jo at prisnivået i Norge skulle opp fra det som var historisk, og også svinge mer, både over timer og
uker og sesonger for den slags skyld, på grunn av nettopp innfasing av ny fornybar energi. Men nå skulle jo ikke den overgangen skulle komme liksom litt mer sånn gradvis, ikke sånn, som et sånn hurtigtog, og så ikke så brutalt med så høye priser da. Sånn at, så nå er det jo en fryktelig krevende situasjon for veldig mange, og det sier jo våre medlemsbedrifter også, at liksom det her, nå er det kjempehøyt strømprisnivå, det forhindrer muligheten til investeringer for eksempel, det påvirker lønnsomheten i bedriftene direkte for veldig mange. Men så nå er det jo litt sånn, bedrifter skal jo omstille seg til en ny virkelighet, men nå er det jo, problemet er kanskje litt at du vet ikke helt hvor du skal, ikke sant? Hva er det du vil omstille deg mot nå? Jeg tenker at den overgangen blir jo kanskje forhåpentligvis enklere å få til når du ser litt mer konturen av hvor dette lander, nettopp fordi at den er det så usikkert fremover. Og da er det de rammene som da legges rundt oss, altså en kombinasjon av på en måte politikk på europeisk nivå, politikk på norsk nivå, og ja, markedsaktørers respons, som vil da definere hvordan dette her kommer til å se ut sånn i grove trekk. Og det vil vi ha mer klarhet om et halvt år da, kanskje, eller? Ja, kanskje. Jeg tenker, nå har vi fått et stort sjokk, ikke sant, på ganske kort tid, og det har skjedd kjempestore endringer, og det er utrolig mye regelverk og strategier i flux, sånn som ikke bare kraftmarkedet, men som Manus var innom også, på alle mulige andre områder som påvirker energitilgang og energiproduksjon, og EU har jo holdt veldig fast, for sin del har jo holdt veldig fast på klima- og energiambisjonene, og de bruker jo dette liksom til å oppskalere den utviklingen, da. Så det kommer jo veldig mye raskere, men sånn at det er sånn at ja, jeg har et slags håp om at nå er vi i en reaksjon på et sånt stort sjokk, og det kanskje da på en måte vil jevne seg mer ut over tid, når vi på en måte har fått politikken på plass, og markedene liksom ser kanskje litt mer gjennom det kortsiktige da. Litt sånn nerdeting som Jostein var inne på, han skrev her i Ørska, en e-poste med her, som plukket opp et par av de tingene han var opptatt av, og det var det med disse her PPA-ene og sånn CFD-er og sånn. Altså PPA, altså Power Purchase Agreement, som vel kan funke på samme måte som en sånn differensekontrakt, altså en langsiktig avtale, der altså en stor avtaker, stor industribedrift, kan få være sikker på altså at, å få strøm til en rimelig pris over tid. Han skriver her at han er opptatt av at hvis det er for mye vekt på det statlige, altså på reguleringer, på statens rolle i dette, så kan markedet for de kommersielle, private avtalen, den typen tørke inn, skriver han. Og det er noe han er, altså, det vil være ugunstig for større industriaktører. Ja. Som Hydro, da. Mm. Ja. Ja, men, ja, og det eksemplifiserer jo litt av et av de dilemmaene som vi står oppe i, når det er på en måte, vi skal både ha det er et ønske om stabile priser, og samtidig så har du et marked som rigges for at det blir egentlig så trenger du et veldig sterkt prissignal ut for at folk skal liksom reagere og ha et fleksibelt forbruk. Og det er klart at når det blir sånn, så er det jo et ønske om mer prissikring, blant annet gjennom bilaterale avtaler, og ser du jo liksom utviklingen. Regjeringen har jo et eget mål om utvikling av fastpriskontrakter også for mindre næringsliv, som skal avdempe den reaksjonen. Samtidig så ønsker du jo at samtidig så er jo liksom framtidsmarkedet, det finansielle kraftmarkedet, en slags forutsetning for at de avtalene skal fungere, for det er jo liksom måte referansen produsentene har. Så det er jo liksom, der er det viktig at systemet legger til rette for begge deler, at du både kan sikre prisen, både for produsent og forbruker, samtidig som du ivaretar insentiver til å, eller som du ivaretar det at du har et finansielt marked til siden. Det tenker jeg er en, det er det er ikke helt opplagt, kanskje alltid hvordan du skal gjøre det, men det er viktig. Ja. Det er jo ekstremt komplekst dette her, altså når vi hører om det på en måte, det er jo, du må være Fredrik Solvang for å klare å forenkle det, slik at folk catcher noen hovedpunkter av interesse. Altså, det er noen valg da, som kommer, ikke sant? Altså, nå skal vi ha kommunevalg her i landet til høsten, det er valg hele tiden i Europa, det er stortingsvalg om 2,5 år, altså, hva slags rolle vil dette feltet her spille i, liksom, i politikken fremover, sånn som du ser det? Det er jo kanskje den viktigste grunnen til at regjeringen, både Arbeiderpartiet og Senterpartiet, sliter på målingene. Vi sier jo liksom at strømdebatten ligger som en sånn teppe. Det spiller ingen rolle hva regjeringen gjør. Fordi strømdebatten ligger som et sånn der teppe
teppe som gjør at alle vil være misfornøyd. Og jeg tror jo også, for å plukke opp, for jeg synes det Sille sier om at det er viktig å huske på at veldig mange av debattene vi har i Norge, og som mange liker å liksom kalle særnorske debatter, de er ikke særnorske i det hele tatt. Det å se på strøm som en rettighet, det er ikke særnorsk. Og der ligger på en måte også mye av motstanden i Norge mot at, ikke sant, marginalprising, og at du skal altså, få de prisene som gjør at du utløser ny kraftproduksjon og så videre. Veldig, veldig mange mennesker i Norge, de har aldri forsonet seg med energiloven av 1990. Ikke sant? De ønsker fremdeles at man skal ha et annet system for prising og for den saks skyld distribusjon, da, hvem skal få strøm, enn det vi har i dag. Og det er ikke unikt norsk, bare sånn at det er sånn viktig. Når det da også kommer til valg, det er klart at dette lokal, altså kommune- og fylkestingsvalget, kommer jo også til å bli veldig viktig, fordi det er ganske krevende for politikere å sitte i dag og skulle si ja takk til fornybar utbygging i kommunene, og sier de ikke ja i denne valgperioden, som altså går fra 23 til 27, så står jo de 2030-målene, de er i spill. Ikke sant? Jeg hørte, altså, Jens Stoltenberg sa vel i år 2000, ikke sant? De store vindkraftsutbyggingene er over. Nå sier Lars Haltbrekken at de store vindkraftutbyggingene er over. Og da er på en måte spørsmålet om tiden for fornybar energiutbygging, ikke sant, er over. Eller om vi klarer å finne gode løsninger hvor man tar innover seg både klima og natur, som jeg tror på at man kan klare å finne. Men når det kommer til priselementer, rettighet til kraft, der er jeg veldig, veldig mye mer usikker på hva man kan klare å komme fram. For det er det sånn at vi egentlig har da noen forutsetninger for hele denne samtalen på elitenivå, som på en måte folk flest ikke deler? Ja. Er ikke det ganske alvorlig? Jo. Silje? Altså, det er kjempealvorlig. Og så er det jo på en måte det som har skjedd gjennom de siste årene, og er jo at på en måte legitimiteten til hele kraftsektoren er kjempesvekka. Og at man ikke, jeg har jo tilfellet hvor man ikke, altså du tror ikke på myndighetene, du tror ikke på NVE, du tror ikke på Olje- og energidepartementet, altså man tror, altså også på kraftselskaper som kommer inn, det er en kjempeutfordring. Og så har man jo, og så tror jeg at for å klare å komme seg ut av, så må man også skjønne hvorfor man har kommet dit, og så må man klare å erkjenne og ta litt selvkritikk. Og hvis det er noe av det kraftbransjen ikke er så jæskla god på, så er det å gjøre det. Men i stedet for så møter man på en måte alle kritiske røster som at de har ikke forstått det. De er bare dum. Og nei, de bare skjønner ikke at det her egentlig er skikkelig bra for dem. Og hvis man møter, hvis det er liksom holdningen når man skal, om det er utbyggingsprosjekt eller hva det skal være, så man da går ut og møter om det er lokalpolitikere eller dem som faktisk bare bor i kommunen og er litt bekymret for de her gigantiske planene som kommer, og så møter de en holdning av at dere bare er dumt som ikke har skjønt det. Kan, altså, det er ingenting som løses av det. Da bare fortsetter vi ned i det her kaninhullet. Hvor vil du starte? Ja, Berit først. Nei, det minner meg jo om sånn Hollywood-film der man bare noen sier de forløsende ord på slutten, at man tror på det, og så forstår alle det, og da er man enig. Men jeg tror ikke heller at det er så enkelt. Men det er jo derfor også vi peker på energieffektivisering. Og jeg har jo også, og samfunnsøkonomer generelt, vært litt sånn skeptisk til å subsidiere energieffektivisering, for det at vi har masse regnestykker som viser at det er lønnsomt, og da burde det bare skje av seg selv, men det gjør jo ikke det. Og det er mange grunner til, og det er jo mange barrierestudier også som viser hvorfor det, men det som er viktig med det, det er jo det at det er ikke bare det å få det gjort, for det at det har, det, altså det er sånn kinderegg, ikke sant? Det reduserer strømregninger. Og jeg vet ikke om jeg husker den tredje, men i hvert fall det viktige er jo det at folk får noe igjen for å være med på dette skiftet, ikke sant? Så når vi allikevel kaster ut en masse penger for å subsidiere litt ukritisk, altså fordelingsmessig, så hadde det kanskje vært bedre både på kort og lang sikt å bruke kanskje litt ekstra penger
subsidiere noen energieffektiviseringstiltak som ikke nødvendig, som kanskje egentlig var lønnsom, men folk får i hvert fall noe igjen for å være med på det. For å, si, altså for å understøtte den liksom, folkelige legitimiteten rundt alt dette her? Ja, for det at jeg tror ikke det at bare noen klarer å forklare dette markedet, så er alle enige om at dette er fantastisk. Mm. Det tror jeg ikke. Ann-Therese? Nei, og det er klart at i den, kalte du det elitedebatt, så har jo også fortellingen som kraftbransjen, som veldig mange har stått bak, er jo at grunnen til at vi skal bygge ut fornybar kraft i Norge, det er at vi skal eksportere strømmen til Europa, slik at vi skal hjelpe Europa i klimaomstillingen. Og da kan man jo spørre seg da, det er sikkert tedelig og fine motiver bak en sånn historie, men hvor strategisk lurt er det i et land hvor vi ofte har hatt 70% av befolkningen som har vært mot EU? Ikke sant? Og hvor vi vet at pris betyr mye mer enn klima, pris betyr mye mer enn egentlig alt. Så hele den historien har nok ikke vært spesielt vellykket. Norge som grønt batteri og så videre, ikke populært. Og nå ser vi jo dessuten at i en tid hvor vi går mot kraftunderskudd om ikke så mange år, så er det en vanskelig historie å fortelle. For hvordan skal man tro på det når man gjennom så mange år har hørt at vi egentlig er selvforsynt med kraft, og at vi bygger ut for å sende det i solidaritet til Europa gjennom solidaritetskabler, som noen viselige folk har klart å finne på å kalle det. Du kan, ja, egeninteressekabler. Jeg vet ikke, men på, altså, men la oss holde oss i mellomlandsforbindelser, ja, ja, ja. Utenlandskabler. Men der vi er nå, i den samtalen her, så tenker jeg det at det er, altså, vi står egentlig ganske, altså, overfor da, en veldig krevende situasjon, for at dette som skjer i Europa, det kommer jo på en måte, altså, den behandlingen av de her direktivene og beslutningene, de blir jo tatt, og så pågår den liksom, politiske debatten i Norge egentlig om noe helt annet. Og den støter mot noen grunnleggende forutsetninger for hele dette europeisk kraftregime. Det er, skal vi vedde om det blir regjeringskrise? Altså, hvor peker dette? Silje, du har oppholdt deg i politikkens randsoner i mange år. Hvordan tror du dette bærer? Nei, det er kjempevanskelig å si. Blir det regjeringskrise? Ja, altså hvordan kan det regjeringen ikke gå på en kris eller to i løpet av perioden sin? På en annen måte, hvordan, når du sier at her er det mange ting som er gjort gærent, og man har ikke klart å liksom, skape en forståelse og en samtale som er liksom god, da. Hvor vil du starte igjen med den? Og hvordan burde den, hva ville ditt råd vært til de, både i denne sektoren og i politikken, som har ansvar for å gjennomføre de her... Men jeg tenker at det er jo ikke bare samtalen som ikke er god. Altså, det er jo det som også er utfordringen. Det handler ikke bare om samtalen. Det handler jo også om den faktiske politikken som har vært ført, som heller ikke har vært god. Men så har det jo gitt det man ville. Man ville ha masse vindkraft, og så fikk man det. Og så var man ikke helt sikker på hva de faktiske konsekvensene ble. Og man skjønte så liksom ikke de langsiktige virkningene av den utbyggingspolitikken som ble ført. Så jeg tror at det som... man må få til er både at for, du må begynne å bygge opp den legitimiteten igjen, og da må du også erkjenne at den ikke er der i dag. Og gå på en måte tilbake til tegnebrettet, også når det kommer til hvordan type energiprosjekter det er man skal fremme fremover. At det er ikke det her gigantiske 151 nye turbiner på to fjell, liksom. Det er ikke den type kraftutbygging vi kan fortsette med, fordi det har du ikke legitimiteten til. Og også fordi at vi har en annen erkjennelse nå, at vi står midt i to kriser. Vi står i klimakrisen, men du står også i en naturkrise. Og det er også utbyggingspolitikken nødt til å ta inn over seg. Og da er du nødt til å gjøre det på en helt annen måte, og det kommer til å bety at lønnsomheten blir mindre, at du ikke tjener like mye, at du ikke nødvendigvis får like mange kilowattimer ut av hver turbin, men likevel at du kan ha den oppslutningen rundt at de turbinene faktisk skal komme, hvis det blir færre av dem. Men det er jo krevende, ikke sant, når du sier hvordan bygger den legitimitet. Men mye av problemet her er jo også at velgernes preferanser, de er ikke konsistente, og spesielt ikke over tid. Mm. Bernt Årdal og jeg gjorde gjennom noen runder analyser av velgernes holdninger til ulike fornybare teknologier, til energieksport og så videre. Og da ser du jo at i år 2000 så var det på en måte vannkraft som var mest upopulært. Det var vind folk ville ha.
så krysset de aksene hverandre på et eller annet tidspunkt. Og nå, ikke sant, så har folk begynt å snakke om nei, vi kan vinne, vi vil ha kjernekraft, vi kan kanskje få det i 2040. Ikke sant? Sånn at folk vil jo aldri ha det vi, eller kraftbransjen på et eller annet tidspunkt kan gi dem. Og så tror jeg også det ligger en veldig stor fare i at når du spør folk i denne type aktundersøkelser, medborgerundersøkelser, så spør du dem, ikke sant, er du for eller imot dette? Du sier ikke at hvis vi ikke klarer å bygge ut nok fornybar kraft, så blir klimaproblemene så alvorlige at vi må sette inn andre, langt mer arealkrevende tiltak. Ikke sant? Vi snakker bioenergi med CCS, vi snakker direct air capture, altså... Du får ikke alternativene der fremme i tid skissert. Du tror du velger mellom fornybar kraft i dag eller status quo. Ja. Men da er vi inne på den klassiske diskusjonen om tidshorisontene i klimapolitikken. Da. Og det, men jeg vil bare si, ikke sant, det er fint, man skal jobbe med skikkelig og ordentlig og gode og legitime prosesser, men jeg tror bare ikke at det vil løse alle utfordringene. For jeg tror det med inkonsistent over tid, det er et vedvarende problem. Hvorfor sier du å spørre Nina om en ting? Ja, det tror jeg absolutt. Men så tror jeg også at noe utfordringen er at man har hørt sånn, ja, vi skal bygge denne fornybare kraften, for da kutter vi utslipp. Men det er ikke det vi kutter utslipp på i Norge. For i Norge har vi bygd masse ny kraft, men utslippene har jo ikke gått ned. Sånn at det er jo også det å faktisk på en måte bruke den kraften til å fase ut den fossile, og det er jo der vi fortsatt sliter, og det er der man fortsetter jo på sokkelen som ingenting, sånn at du har også da, så der igjen får du en sånn faktisk utfordring som jeg har møtt på flere av de folkemøtene hvor jeg har vært rundt omkring, hvor det er sånn, hvor jeg møter folk som jeg sier, ja, men de sier at vi skal bygge ut, vi måtte demme opp denne elva for 10 år siden fordi vi skulle kutte utslippene, men utslippene har ikke gått ned. Da er det også, ja, men... Det er ikke noe sammenheng på det området. Nina, altså bare det poenget til Silje her i forhold til det at vi er nødt til å bygge altså mindre kostnadseffektivt hvis dette skal kunne gå. Altså det som var da den store vinneren i den vindkraftboomen som var jo industrien som fikk billige strømkontrakter. Og vi for vanlige folk skulle betale for de grønne sertifikatene, men det slapp industrien. Så at det var jo designet på mange måter for å være sånn industrivennlig politikk. Da. Nå ville jo Jostein sikkert ha protestert hvis han hadde stått her, men det ga altså, ikke sant, vi bygde ut, vi fant noen pletter der det gikk an å bygge ut vindkraft i ganske store omfang til lave priser. Industrien står i den andre enden og får strøm til 30 øre eller hva det er, og er happy. Mens det regimen som Silje peker på vil gi høyere kostnader per kilowattime og sånn sett være mindre attraktivt for medlemmene deres. Hvordan skal vi løse det, dilemma? Ja, godt spørsmål. Altså, jeg tror jo at det har jo vært et veldig sånn kostnadsfall i vindkraftproduksjon over tid. Sånn at det at du faktisk at du fortsatt kan produsere lønnsom vindkraft også med noen altså sånn, med et tettere naturregime, det vil jo, det får vi jo på en måte tro. Jeg tror bare at vi må akseptere det at liksom, her er det en del dilemmaer vi bare må løse, og det må være akseptabelt, og det er jo ikke bare liksom mindre kostnadseffektivt, det er jo liksom lokale virkninger man må ta hensyn til for å bygge litt sånn legitimiteten rundt den type kraftproduksjon. Og så er det mange andre rammebetingelser. Det er jo grunnrenteskatt og alt mulig for vindkraft som på en måte spiller inn på hvor attraktive de er som kraftleverandør til industri fremover. Skal vi begynne å runde her? Vi skal bare ta en sånn runde til slutt her i forhold til det. Hva er det nå? Altså, hvis dere skulle nå gi norsk... Jeg vet ikke om det er noen fra OED eller fra regjeringsapparatet her, men de følger nok sikkert med hvis de ikke er her, så henger vi nok på en eller annen kanal. Hva er det norske myndigheter bør ta med seg inn i denne europeiske diskusjonen i alle mulige møter og samtaler og påvirkningskanaler de har som da fra EØS-landets posisjon? Hva er det viktigste de kan komme med i forhold til energimarkedsreformen fra norske regjeringer mot EU? Berit først. Ja, det er et stort spørsmål. Jeg var ikke forberedt på det heller.
Du tar den. Nei, ja, det, altså det er jo dette med vannkraften og det spesielle systemet vi har selvfølgelig, og at det samspillet fungerer på like vilkår. Og da vil jeg jo også si det er interessant at Tyskland nå for eksempel åpner for å se på prisområder og sånne ting, som vil gi oss en riktigere pris å utveksle mot. Så det med å forklare ting. Det er altså krav om prisområdet i Tyskland. Ja. det er et tiltak som gir billigere strøm i Norge. Jeg tror alle vet at Norge er før det, altså. Jo, men det er da sånn, ok, hvis vi går ut av ACER da. Ja, det må vi ikke gjøre. Så har vi i hvert fall ikke noe sted å fremme det kravet. Nei da, men altså, vi kan jo, altså, vi snakker jo med kommisjonen, ja, om reformen og om det å ta høyde for, altså, ta høyde for at det er spesielle, vi har et spesielt system. Jeg hørte om vann, et eller annet vann- og avløpsdirektiv i morges også, at det var, så det er jo typisk det vi må passe på. Husse på. At ikke vi får en konkurranseulempe, som vi ikke burde hatt hvis vi hadde hatt et likeverdig regime da. Nina? Ja, altså, det vi savner kanskje litt fra norske myndigheter i EU-prosesser sånn generelt sett, er jo at de er aktive og bruker faktisk de mulighetene de har til å påvirke der de er. Og dette er et kjempeviktig tema. Så liksom, første oppfordring vil jo bare være å liksom, være til stede og bruke de mulighetene man har. Og så har jo, sånn, historisk sett, så har jo måtte, inngangen fra, liksom, fra eller, norsk næringslivs side, liksom, kraftmarkedssiden, siden vi har på en måte det som har vært modellen for EUs måte, reform, har vært litt sånn don't fix it if it ain't broken. Også her, sånn at vi på en måte klarer å beskytte norske interesser, også i bevaringen av det som fungerer. Da. Det er jo ikke alltid jeg er enig med det, men jeg synes egentlig det innspillet som er sendt fra norske myndigheter er godt, og så er det heller ikke vanskelig å slutte seg til Berit og Nina her. Jeg må jo si det med det å påvirke tide. Dette har jo vært litt, dette tror jeg har sagt i 10-15-20 år, altså det å være tidsnok ute når vi som EØS-land skal forsøke å delta i EU-prosesser, det er ekstremt viktig. Så bare å være mer aktiv. Ja. Så ikke sitte, kan ikke sitte og stille og vente til det kommer et eller annet... Kan ikke det, for da er det for sent alltid. Silje? Jeg er enig i det de tre kloke kvinner har sagt. Og så i tillegg så vil jeg jo egentlig si at det også er å ikke ødelegge for det som måtte være ambisiøst, som Norge tidligvis også kan ha en tendens til å gjøre i møte med EU. Men da er det jo altså, på en del av de naturhensynene som også må tas og må ligge til grunn, og der håper jeg jo at Norge kan spille en litt sånn mer ambisjøs rolle, også nettopp fordi at man har den historien som man har her. Det har ikke gått sånn i noen andre EU-land enda, men det kan jo gjøre det. Så da er det jo også å prøve å være litt sånn, ligge forute, sånn at man sikrer likevel at du har legitimitet i prosessen. Da, legitimitet i prosessen. Da vil det være sluttordet. Opptak blir liggende på klimastiftelsen.no. Det vil bli distribuert på e-post til dere som har vært der, og på sosiale medierfordeling. Dette er helt sikkert ikke siste gangen vi snakker om EUs energimarkedsreform og mer sånne ja, politikkområder som toucher inn på dette feltet. Så tusen takk skal dere ha, som har vært og stilt i panelet. Takk til publikum. Så det blir vel noen hengende her og prate litt, tenker jeg, når vi nå runder av. Så takk skal dere ha, alle sammen.